Schon, Moment doch. Mal bei. Fuck. Kaffee. Sånn, og så klipp en. La meg ready up først, eller så ble det bare over til. Åh, jeg sa jo etter, la meg ready up først! Sånn, ready up. Jeg streamer. For ingenting er ingenting, ingenting. For du en hjerte knuser. Ombud, du er på ombud. Sånn kan jeg jo. Det kan være at det er noen som er på andre runde nå. Ja, men jeg har spilt. Ja, men da betyr at de er ganske dårlige, siden da de død første runde ganske fort. Men det står at jeg har spilt 888 matches, ja. Det er god. Jeg bare elsker det. Superspot, yes. Skytte på folk i Sleepy, yes. Gå til Kony, yes. Samle folk der, nei. Der. Boom. Der de chiller, ah! For en ting er ingenting, men for ingenting er sant. At egen hjerte knuser. Om du finnes der ute nå. Om du finnes der ute, tanker er nå. Nei, legger jeg null ping. Ja, jeg har så mye ping. Det betyr sikkert at du har sånn over 1000. Over 1000? Jeg tror det er sånn. Når det står null ping. Når det står null ping, så er det sikkert på grunn av det er sånn over 1000. Over 1000 maks er 1100. Ja. Akkurat, da har du det. Nei, fordi nå er jeg 33. Ok, vi lander ikke der da, vi lander du på den. Bare mate. To papi! To papi! Hæ? Hva? Vi lander du der. Ja, vi lander du på den. Jeg lander huset da. Jeg lander huset! Ikke lyk! Faktisk er det mer lutt da nede. Jeg vet da. Men noen ganger er det mer, og noen ganger er det ikke. Ja, men det pleier for flest av dem her, men... For en ting er det ingenting, men for ingenting er det sant. At du er en hjerte jeg knuser. Kanskje? Om du vil. Jeg ser, jeg holder seg. Åh, åh! Lilla prime shotgun i den første kjesten. Ja, jeg suger. Hvis du finner en blå... ja. Hva er det heter? Lever? Lilla! Lilla! Lilla hammer i den andre kjesten, ja. Ja, sykt dårlig loot. Hva faen? Jeg har sykt dårlig loot. Det var bra at jeg glemmer huset. Jeg fant det noe her da. Ja, det er bra. Så bare lusker litt rundt. Ingenting, men ingenting er sant. At det ikke er... Ja, jeg bare fant enda ikke i vanlig chest, ja. Kan jeg få en? Ja, hvis du kommer opp her. Ja, det er ikke. Jeg har to checks. Har du? Jeg har allerede en sånn. Ok, da healer meg de. Hvis du kommer opp. Og så har du funnet legendary SMG? Ja, kan du det? Nei. Men kan du komme? Jeg har 8 chrome splashes. Ja, dropp de. Det er ikke vits, det er ikke vits. Bruk en, så dropper du det for at det er medkit eller noe. Jeg har da 3 medkit, jeg trenger ikke dette. Det er bare det du flopper er.
Eller, ja, men jeg kan ta det der, siden jeg har bare et mini. Kan jeg, da tar jeg et kjøkstøk. Hva, om du har minis, hvor mange? Sånn. Hæ? Har du minis, hvis du har hvor mange? Ok, husk snøkvelden denne gangen da. Ja. Får du det? Hvordan har du det fortsatt, men ikke jeg? Jeg er sikker på hvordan jeg er ut og inn så mange ganger. Ja. Jeg er big riktig. Oh, big. Ja, jeg kan carry det. Jeg carry the big. Det er to ekstra chicks. Nei. Ok, da carry jeg det i stedet for grønn rapid fire. Åh, oh, den var en hard fise. Ok, det er noen som har vært der. Du sa litt. Ja, det er på andre sider der. Helt på andre sider. Ja, der er det skikkelig. Vi må pushe, vi må pushe. Vi må ta båt kjapt. Eller nei. Nei, det er bra ikke. Det er bra. Ah, ok. Bare kjør! Ut, ut, ut! Fight, fight. De er der borte. Ja. Eller det er i hvert fall der de har fightet. Ja. Er de der? Ja, men de gikk ned der. Ja. Ja, de er her. Åh, jeg ble hittet! Den spiser litt, mye. Fint kjøks igjen. Åh, jeg hittet han 43! Da følte det ut som at det skulle... Jeg fløys, hittet han 69! Jeg fløy, og så hittet han 69. Det var litt nice. 151! 151! For han så er nærmest på low. Gi min gjelder noe om du har. Jeg har ikke. Jeg har bare white tils. Ok, vi to er på height. Vi to er på height. Her, mini, mini. Eller drit i big, bare heal det, så heal jeg 3 checks. Eller hvor mange? Sånn. Nå har jeg 0 checks, men ja. Derfor går bare de hogger ned. Jeg har ikke så mye mats heller. Eller de på... Han er i boksen. Nå er det. 104! Jeg så det. Du så ikke hvor mye jeg gir deg, men du så jeg litt ekstra. Nei, men jeg sa at du kjente. Er jeg ikke død? Nei, ingenting, ingenting. Jo, ja, ja. Han går i hvert fall veldig for meg. Ikke nå lenger. Jeg har ikke match, jeg. Nei, sånn. 40 blod. Ah, sorry. Det går bra. Eller? Begge du hyler rett på ham. Trist. At jeg ikke har så mye match. Ja, du ikke hadde noe mest, og så fikk de ikke akkurat så mye. Hallo. Yes, han dør, hvor langt er det? I know. Så dik. Ja, vi fikk... Han, det var god. Ja, og jeg lagget helt sykt også. Når var det vi fikk et kill? Jeg fikk jo det der, når han der ramlet ned, husker du ikke? Han døde med full damage. Du sa det liksom sekunder før vi lifte, og så bare, hvor tid fikk vi et kill? Vi fikk ikke et kill, vi fikk placement. Nå vil vi dårlige da, som allerede er på andre runde. Nei da, vi har bare hatt litt uflaks. Tenk om vi vinner noen mange games da. To sek. Hva betyr det? Halla. Halla, hva gjør du? Jeg tok av meg t-shirt og genseren, fordi jeg var så sint i varm. Ja! Bare når jeg ikke blir naken, ja. Jeg egner seg om.
Men for en ting ingenting, men for ingenting sant. Og så ikke en hjerte knuser. Ok. Om du finnes det. Skal vi prøve isfjellet? Blir det fjellet der? Isfjellet, ja, ja. Isfjellet. Skal vi? Nei, det er ikke sånn. Det er noe mellom covert. Covert. Sånn at Reaper-kartet ditt kan glitcha under vann. Nei. Det er en rave cave. Ja. Jeg er OG. Det er litt gøy at... Hvor lang er det? Fjellet eller rave cave? Rave cock! Rave cock, ja. Oi! Skal vi lande der oppe? Ok. Ok, det er... Jeg ser ingen... Bak her, marken din. Ja. Ok, jeg ser ingen dick. Som lander, men det er jo alltid noen som bare teleporter, føler jeg. Uansett om du ikke ser noe. Eller, siden jeg ikke ser noen... Ok, det er folk. Er det? Hvor? Jeg hørte litt på Visual Sound Effects, men det var sikkert... De lander sikkert cover. Nei... Er det igjen? Ok, ja. Ja, nede. Lodjan. Ja, ah, wow. Men man får keys. Åh, magic chest! Vent, om denne volten er ikke... Om det er ikke volt her. Hva fikk du? F! Hunter! Ah, hva snakker? Åh, oh, jo, det er volt her! Ja, men jeg har bare 1 key. Ja, jeg har 0, men... Hvis... Vent, jeg synes det er ikke... Det er ikke et annet volt her. Jo, det er bare... Jo, nede, men da må du vel ha sånn annet. Men dritt i det, vi finner 1 key, det er sikkert easy. Bare finner en chest eller noe. En chest her. Det er ikke easy hvis du, når du faktisk leter etter det. Det er sant. Fikk du? Jeg har en medkit. Ok. Vi finner en key, vi finner en key. Åh, han er key! Nice, nice, nice. Open. Ok, det er sånn... Jeg tror det er 3 magic chests og 2 supply drops, så må jeg få hver sin magic chest, og så ser vi hvem som får den andre. Based off lute, og så får vi hver sin supply drop. Hallo. Hvis du får en lever action eller en lilla sånn, kan jeg få det, eller så får du. Ja. Jeg tar dette. Ok, den der kan være din. Og så, eller, det står som ikke med lever action. Ja, det fant jeg, så da er det din. Så ser vi hvem... Ok, det blir også din. Så. Og så... Det blir også din. Har du ikke gammel da? Du skal ta den. Ja, trenger du? Nei, jeg vil ta den. Ja. Ok, her. Jeg har 66 og skyter meg litt da. Ok, men bare gjelder disse slurpeesene. Slurp me, daddy! Come on! Er det insane drop da? Ja, jeg glemte at jeg streamer da. Per streamer? Ja, jeg streamer jo. Jeg sa jo det. Du husker ikke. Bruh. Du husker jo ingenting. Så hadde streamen din hørt det, og jeg aldri sett på deg igjen fordi du sier sånn til vennene dine. Ja, så ser pappa på streamen. Ja! Daddy, chill! Daddy, chill! Hvis han kjefter på deg, så må du si daddy, chill. Daddy, chill! Chill, daddy! Chill, daddy! Daddy, chill! Ha, ja! Bare masse... Oi, magic chest! Ja, jeg bare så den. Du fikk 2 oppe der! Fuck! Nei, det fikk jeg ikke! Du fikk 2, og jeg fikk 1. Nei, du fikk jo 2, du gjorde det der. Jeg åpnet 2, men jeg tok bare lite tegn! Og så lot jeg de få et begge supply drops også. Ja, men liksom... Så lot jeg de få lute-tegn av de også. Ja, men liksom... Det er ingenting å si. Om du trenger en key for dette voldet også? Eller 2? Ja. Jeg har 2 keys! Jeg har 2 keys! Nice. Jeg bare ville ta litt rolle. Det er bare 1. Det betyr at det er trash. Vi får en sånn kist hver. Du fikk den. Da får jeg den. Oi! Da tar jeg den, og så får du den epike. Nei, jeg trenger lever. Jeg vil bare lever. Skal vi ta denne greia ut av TV?
Ja, du ser ikke bare den blå, det er en blå ammo-boks her borte. Oh, nice. Det er der, den der går der. Den, doen. I know, daddy. Eller, vi tar den ikke, vi bare farmer. That's it. Don't know how to keep your business clean. Daddy, don't know, daddy, don't know. Mommy, don't know, daddy's running. If you drop it, if you put it on slowly. Kom. Hvor er det lyden kommer fra? Ja, der. Kom, bare kom, vi stikker, vi stikker. Bare kom. Jeg skal bare dra den kjesten her. Nei, kjenner. Oi, Legendary DMR er en vanlig kjest. Jeg tror det er bra at vi setter den nye arena-spotten vår. Nei, ikke arena-spotten, men... Men tournament-spotten sitter for jævlig mye av det to volt, liksom. Ja. Oi, du får 40 av hver sånn der, metall av hver sånn der, vei drag eller 30. Nå har jeg snart 500. Jeg har 250. Jeg har ikke hatt så mye metall da. Ja, du har bare fått på kjess. Ja. Oi, så god shotgun! Og Evochrome med backup bag! Sånn har jeg maks, eller jeg trenger... You smell like a baka. Eren jæger. You smell like a baka. Eren jæger. Hva faen er Eren jæger? Det er Eren jæger. Hvem sier det? Har ikke du hatt TikTok før? Jo, jeg hørte. Jeg har vet. You smell like a sissy bar. Men jeg har ikke hørt. Eller jeg har ikke. You smell like a baka. Eren fucking jæger. Oh my, nå, no, dette er tournamentet jo. Jeg vet det, jeg har gjort det to tournaments nå. Åh, hvis min dør nå, da vil du aldri døren min igjen. Åh. Du kommer ikke til å... Det er ikke min feil at du ikke bygde rundt oss. Det er meg du bygde! Det er ikke min feil at du bygde en tekon. Ja, men jeg klarte det jo, herregud. Ja, du kunne sagt at jeg måtte sprinte. Jeg visste ikke at du ikke visste det. Har du melket? Ja. Ja. Herregud, da. Så dum du er. Ja, i hvert fall ikke deg. Nei. Nei, å, det er skyte, bare borte. Tulle. Hører du? Jo, du, ja. Eller nei. Ja. Jeg kan prøve å snipe de. Hæ, Kiri, vil du snipe? Nei, de feiter. Jo, han der! Han der nede! Han ble krakket! Bare si, han ble krakket! Spray han. Har du eier? Nei. Om du har bare SMG og sniper? Og shotgun? Jeg har shotgun også. Ja, nå er ikke men. Hvorfor tok du sniper over det? Fordi det var ikke noen bekoves. Ja. Det var et blå. Den er veldig god. Ja, nettopp. Den må være epic. Ja, men nå er det, ja. Skal vi bare gå litt oppreit, eller noe sånt? Ok, nei. Det er litt annoying at jeg har bokst opp helt i metall. De er sånn rett der, da. Kom, bak! Jeg er bak i 100! Ditt! Noe! Åh, teammateen døde. Han ble død. Kom, jeg kommer med gutter. Jeg kommer med gutter. Yes. Åh, jeg klarte å bare få kill. På meg! Han tok han. 137! Nice! Oi, ser han ikke? Ah, jeg er død! Han er rett der. Her jeg har Mats, jeg har maks av alt hvis du trenger. Eller du har sikkert. 6 chokes på partiet min, jeg bare tenker de. Prøv å komme ned. Ikke fight deg. Jeg fight deg. Ja, men akkurat. Ja, han pusher meg jo. 180! Okay. Nice, du klarer det. Nice! Finish, du klarer det. Jeg er 91 white nå, var det noe. Ok, nice, du får finishen. Nice, du fikk det. Kom ned nå! Nå kan du komme ned. Nei! Teammaten her og Drake skottene rett her. Jo, men du kan... Du kan fake resta meg. Og så healer du chugs. Å, jeg kommer til å dø hvis du ikke kommer ned, Ilma. Ok. Jeg er sorry for at jeg fight den største svetten da. Jeg annoyer deg. Okay. Mr. Cook.
Ikke klar for det ikke var sånn, ikke. Hæ? Ikke klar i neste gang. Jeg klarte ikke. Ja, men ikke sa sånn her. Ja, men kom og rest meg, sånn. Jeg sa ikke kom og rest meg, jeg sa kom og fake rest, og heal meg, og så heal seks kjøks og få mats. Og så dreper han, det sa jeg. Ja, men du hadde jo ikke dødd fort da du var i sånn 40 liv igjen. Jo, faktisk, hvis du hadde healt meg med chugs. Hæ? Du kunne healt meg med chugs da jeg var nokka, så hadde jeg ikke dødd. Da får jeg heals. Ja, men du sa jo at jeg stod... Du sa... Hva mener du nå? Jeg sa at du skulle fake resa. Sant? Ja, egentlig. Jeg sa at du skulle komme ned, bokse opp med meg, ja, heal av tricks, fake resa meg, og så gå for meg, og så resa meg. Ja. Det var det jeg sa. Han er rave gate. Og denne gangen, når vi er i rave gate, don't die to fall damage. Eller du døde ikke da, du døde ikke. Men vi har en god vibe, sant? Yes. Jo. Jo. Hei. Hei. Det var så sent, jo. Jo. Kom an da. Få opp humøret litt. Ja, men jeg husker ikke at du skal liksom si alt på nytt og gjøre alt verre. Jeg gjør ikke det. Når jeg sier at det ikke var noe, så var det jo ingenting. Eller da er jeg ikke vist å snakke mer om det. Nå må jeg si det. Det er andre kids eller andre der også da. En sweaty ass superskin. Ja, det er mange som lander der denne gangen. Jeg tror ikke vi skal lande der oppe og kjipe egg. Jeg har ikke bra nok dropp engang. Vi går ned inni, ok? Nei, jo, men jeg kan jo. Jo, men det er jo ikke vits at du gjør det hvis jeg ikke kan gjøre det. Ikke land der, please, Theo. Det lander masse sweats der. Vi går inn i cave, det er en kid her. Men han går ikke der. Jeg skal bare... Hæ? Jeg skulle bare ta shipline der, sånn at jeg lander mye kjøp på det. Smart. DMR, ja. Grand DMR. Det elsker jeg med power-rekkvapen. Ok, pro fishing rod. Nei, det er faktisk pro fishing rod. Det er samme. Det heter jo 200 body. Hæ? Pro fishing rod heter jo 200 body. Ja, jeg vet. Den er bedre enn gold. Ja. Jeg har grønn DMR til grønn wind, og så hvis det finner en SMG eller en råkjøpt, så er det ikke sagt at det er bare fant en grønn bank. Jeg har tid! 100! 100 på superskinnet! Crack out! Hei, du ser hva jeg skal gjøre! Hva? Jeg er ikke sykt på deg, jeg sa GG's. Ja, jeg vet det. Jeg sa bare at jeg ikke visste hva jeg skulle gjøre. Ja. Hva er det du har? Let's make these first. First that's probably my name. And then some frozen shrimp.
strawberry. And top it off with a little ice. Put it. Now set this aside. And add some Kool-Aid. A little too much Kool-Aid. Piece of banana. Does that work? Oh my gosh. Add a little bit of ice. And blend again. And now we pour in the cup, right? He wanted to fill this cup, but that's kind of lame. And now you bring out your giant glass and you pour. Only problem is he didn't make enough, so I had someone make a bunch off camera. Jimmy's the messiest cook I've ever cooked with. This looks insane. Why is yours so small? Hi. It's average. It's pretty good. But how do I drink the blue part? It's so deep. It's like this. Tillbaka. Rave cave. Rave nearest. Well, see me looking. See me fucking your car. Real! Ha. Theo, men spelen for gøy. Ikke for... Ja, jo, ja, men det kan ju, det är ju gøy att spela cupen för dem. Ja, det går helt dritt. Hæ? Det går jo helt dritt. Det är inte sikkert om jag bara spelat 3 games, detta är vårt fjärde. Så vi kan gå, det är fortsatt 6 games igen, så vi kan vinna alla till och med. Tror ja, det går an, liksom. Hvordan klarer du å lande på skipet? Nei. Ah, ok, skal vi lande ned inni da? Ja. Ok. Vi tar voltet nede da, siden det trenger bare en kip. Så vi prøver å finne en key. Som er veldig mye. Hvorfor er det umulig når vi ser etter det? Hvordan er det de kids som kommer opp i kjøsten og bare være litt forsiktig? Eller prøve å holde deg nærme meg? Åh,
være stille musikk. Ja, det høres veldig mongo ut. Det er jo det de som har lagt musikken er her. Jo. Nå var det bedre. Fan, drinky? Nei. Nei, det var bare... Ja, jeg kan han bare sette av med en. Ja, ødelegger han du da? Ikke like høyt, men... Hvorfor er det mulig å finne en key? Jeg bare spør, liksom. Hvis det ikke er key den der, så dreper jeg meg selv. Jeg kan se det i dreper deg hjemme hos deg. Hæ? Da kan jeg se det i dreper deg selv. Når jeg er hjemme hos deg. Jeg fant key. Neida. Jeg kødda. Hva er det du sier? Fy faen, hvor er denne jævla key? Liz, hvor er keyen? Forna, det er en rivla skam. Det er en rivla skam. Tusen AP, hva mener du? Hæ? Den er shit nå, det er tusen AP. Den nærmer vi. Hæ? Jo, har du fortatt. Disco-kull! Nei, sånn. Så er det bare en der borte. Jeg hører det fortatt! Ja, men du hører det så langt. Det er der borte, da får du ikke stå igjen. Kan vi ikke bare finne noe keys? Er det ikke keys? Her er det. Er det key? Oh, wow. Nei. Bruh, du fikk meg til å tro det. Key not. Sass i bakka. Ah! Så klart er det mer musikk her borte. Det ender aldri faktisk. Det ender faktisk aldri. Vi har enda ikke funnet en magic chest heller. Det er så rart da. Jo, det er litt rart. Oi, barn. Men det, ja, det er litt rart. Ikke jo, det er litt rart. Nå er det litt musikk. Finally, det var jo bra. Finally, det var deilig. Ah, nå har jeg mer musikk nå da. Jeg tror vi driter i voldet, sonen kommer. Kom bort her. Ja. Jeg kan se så mye på minimappet. Ja, jeg også. Nå dør du ikke til å få damage. Vi har fly rett inn i windtunnelsene. Ikke land der engang, ok? Jeg ser jo bare at jeg ikke dør av full damage. Hvis du... Nei, jeg dør, jeg dør! Så hadde jeg misset på meg en tunnel hvis jeg bodde, da hadde jeg misset på han. Så må de ha brukt kjempe mye mat, så jeg bygde meg opp, og så hadde jeg... Det er derfor de ikke rakker opp. Ikke si det engang. Bare av å tenke på... Ja, men jeg sa det jo! Du er høy, bare av å tenke på det. Det er folk som fighter deg til, tror jeg. Med ballongen. Eller kanskje skjønner du? Jo, rett der nede fra ballongen. Åh, den er 22 blod! Er den 22 blod? Ja. En tar den ballongen, tror jeg. Nei, den er ikke på kjeldt. Oi, du er så langt der, ja. Ja. Du dør jo for det. Han er redd. Nei, jeg hadde vært til loadouten da. Ja. Jeg fant ikke noe bedre. Ja, 22 blod, da. Den sånne ikke... Den sånne Evochrome shotgun og en Evochrome burster rifle. Hva er det? Og en grønn suppress, fordi det ikke var noe bedre. Hva faen, da du var en creator coder? Hæ? Jeg, det der greia jeg kunne søke, så kom det opp en creator. Yes, en lever! Åh, nei, jeg dør. 98 da? Oi, jeg tror jeg ikke skal se. Ok, arena da. Ja.
Vær sakte.